Simon, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. I dag så spiller vi selvfølgelig solo versus... Nei, vi spiller for et solo i dag, det gjør vi. Shit, det hadde jeg helt glemt. Forresten, da la jeg ut en snap på Snapchaten min, på MyStoryen min, da. Og hvis du ikke har lagt meg til det der, så burde du ta og gjøre det. Min snap heter da Nordavind med 0. Du finner også Instagram-bioen min, og også husk å sjekke på Instagramen. Men, yes, endelig tilbake. Det er knallgodt å være tilbake. Skal vi se. Vi får ta og kjøre da, dobbelt tack. Herregud, men trenger ikke å ha dobbelt tack om den går noe fortere eller ikke, men... Spiller vi? Nei, spiller... Kom igjen nå, jeg hjelper. Hei! Ups, sorry. Uff, men for en start da. Herregud, sier jeg bare. For en fantastisk start, det var ikke noe siste her heller ikke. Titti! Hva er det som rusher inn der, egentlig? Hva er det slags potet det som virkelig rusher inn der? Hvordan i alle dager har du så mye neutral, kompis? Kom hit. Ja, bare kom da. Ta turen. Kom igjen nå. Jeg venter, spinn, kompis. Come on. Nydelig. 6.5 hours later. I need your maps, bro. Sorry, kompis. Sorry, bro. Og du som har thermo nå, for jeg har hørt at det er noen som kjører med thermos der, så. Men jeg kjenner liksom ikke på hvor i alle dager kommer denne thermo-viden fra. Altså, det er noen som kjører med thermo, liksom. Nå, vet du. Nå snakker vi. Dette skal jeg få lagt 300. Det er vel egentlig på grenseland, men... Det kan bli brukende, så jeg har også en klinger her som kan ta bruk til gode. Vi får se på hvordan kampene utgjør seg i alle fall. Jeg bør jo bli mye flinkere på å lute enn det for nå. Ok, nice. For når jeg har skjedd den der nå, så holder den seg der. Så hvis du bare holder deg der hele veien, kompis, og du bare ikke rører på deg det stikker av, så kan jeg bruke mine kjære klingers. Ja, det var ikke akkurat sånn jeg skal bruke nå. Nei, må du stikke av, eller? Sweet. Det er digg. Denne thermoskopen er seriøst skummel, ass. Den er livsfarlig, vil jeg da, ass. Jeg har i hvert fall blå pumpe, da. Nice. Litt mer mats, kanskje? Ja, ok. Vi er på god foten, i hvert fall. Vi er på god foten, og det er godt. Det er gøtt. Vi er på god foten som bare det. Sweet. Ja, men det er artig. Dette ble jeg glad for å se. Så vi er jo egentlig midt i smøret her. Vi har fått oss egentlig en veldig bra plassering, egentlig. Personlig sett er jeg veldig sånn glad å være midt i zonen, når det gjelder. Jeg er mer glad i på en måte å chase zonen, og på en måte gå mot den hele tiden. Enn det å være inne igjen og være safe. Jeg liker på en måte å le litt sånn på kanten. Men en ting som jeg trenger å gjøre da, er at jeg trenger mer liv, og jeg trenger selvfølgelig mer skjold. Og hvis jeg går ut av å spinne salty, kanskje jeg kan lute litt mer. Jeg ser også en god del av dere kommenterer på at jeg er ganske dårlig på lute, og det er jeg, helt klart. Rett fra hjertet, i hvert fall dere, i full ærlighet, så jeg er veldig dårlig på lute. Det skal godt sies. Men rett og slett for at jeg ønsker å vise dere spennende kills. Jeg ønsker å underholde dere på en god måte, og ikke bare å gå rundt på hogg på trær og... Bruk lang tid da, på å liksom komme til action. Hvis du skjønner. Beklager ass, men jeg er ikke så veldig at jeg tar ut det. Så det må jeg bare gi min sterke beklagelse for.
Så vi har jo selvfølgelig fått oss en ny og spennende sirkel, og den er rett i midten av Dusty og Retail. Veldig, veldig spennende og spennende sirkel. Jeg er, som sagt, fortsatt innenfor sirkelen. Trenger ikke på en måte gå så veldig mye. Det eneste jeg på en måte er på å søke etter nå er flere spillere å ta ut, egentlig. Jeg er skikkelig sulten på mer kills. Det er vanskelig å forklare dere på hvor gira jeg har lyst til å ta ut flere folk. Oh, god damn! Jeg vet ikke noe til meg, det var det ikke, vet du. Men deilig da! Deilig da, brusjen! Nå har vi jo folk rett nedover her også. Å, fy flate, jeg kjenner jeg gleder meg noe sykt til å fighte igjen nå. Aim for the head, bro. Aim for the head. What? Nei, det var jeg som skulle gjøre det da, kompis, hæ? Det var jeg som skulle gjøre det der. Nå skulle jeg ta editet og ta deg ut. Det var det på en måte planen min var. Nei, æsj ass. Jeg fikk virkelig ikke til å gjøre det likevel. Det var skip ass, det var ikke morsom den der. Alright. Det var ikke min heller. Nei, det var ikke til det, vet du. Inni retail, så jeg får ut i alle fall. Æsj, jeg hater sånn der hvor jeg ikke vet hvordan de stikker vann. Aner ikke hvordan de stikker vann. Han stakk en del rundt eller sånn her, vet du. Tror ikke han stakk innover, tror han heller stakk rundt bak her. Virker i alle fall litt mer logisk. Æsj, altså, jeg hater dem stikker til sånn her. Åh, fight meg liksom sånn. Eller så gjemmer han seg. Nei, og så er det treet via, selvfølgelig. Åh. Bli sødder å spille, ass. Kan jeg få... Der, ja. Tusen hjertelig. I alle dager. Noen ting sier bare at jeg ikke bør fighte noe som er. Hvor er han da? Hvorfor må alle sammen stikke av egentlig og gjemme seg? Hvorfor må alle sammen gjøre det? Jeg skjønner ikke det der. Kan du ikke få gitt det i stedet for å gjøre det her da? Nei, jeg blir så irritert da, ass. Alle sammen en gang skal bare gjemme seg med en eneste gang. Og så skal jeg bare prøve å ta ut. Det er så irriterende, ass. Seriøst, kom igjen og begynne å fighte.
Ikke det eneste skuddet, vet du. Det er svagt. Det er så sykt svagt. Jeg er litt sikker på hvordan jeg ønsker å Jeg aner ikke på hvordan jeg vil spille her, ass. Det er vanskelig å vite på hvordan du vil spille det når du har lite materialer. Det synes jeg er særdeles vanskelig å spille, ass. Det er helt sjukt. Det er jo så jeg bare bitterite sånn PC-basetårn her, egentlig. Jeg ikke så veldig stor fan av å bygge baser og sånn her, egentlig, nå. Men siden at jeg ikke har noe koll i det hele tatt, eller har ikke noe perspektiv på hvor andre folk å spille er, så tenker jeg at jeg bare tar det litt med ro. Det er ikke jeg med basen lenger. Det er tre stykker igjen som sier at det er meg og to andre. Den har samtidig blitt delt på en stikker her nå, som er veldig, veldig liten. Det er litt vanskelig, ass. Det er litt vanskelig egentlig å si på hvor de er på en stikker her. Altså, skal jeg bare ta et raskt sammendrag? Jeg tror noen er i hytta der. Altså, det er to stykker til, liksom, som er underground. De er ikke over meg heller. De har ikke laget sånne skybase. De gjemmer seg, eller... Det er fighting, vet du. Det var ikke noe bra her, egentlig. Han her, da. Nice, vi har han, vi har han. Kom til sikkerheten her, kompis, kom til sikkerheten her. Kom nå, kom nå, kom nå. Kom da. Ikke stå bak treet, andre siden. Ok, greit det. Der da. Der har vi en, der har vi en. Åh, det er så nydelig. Hvordan i alle dager passer frem der? Ja, ja, never mind. Vi treffer en good. Vi treffer nice, vi treffer en bra. Hva fikk jeg egentlig under her nå? Det er faktisk en granatlunsj under her. Det er en granatlunsj under her nå. Sånn. Jeg tenkte at jeg skulle ha byttet til en sniper, men jeg hadde jo ikke noen sniper. Jeg tenkte bare da, wo, og bare da 360 og bare bang, skyttet med sniperen, men jeg hadde ikke sniperen. Jeg trodde jeg hadde sniper helt tatt, egentlig, i løpet av siste delen av matchen her. Jeg bare tenkte på sånn skikkelig sjukt trickshot, egentlig, for jeg så at den gikk rett under meg. Tenkte jeg bare å hoppe ned, ta litt en 360 og bare bang, rett og ta han, men det ble ikke det. Men det var et fy flate for en match. Ah, så morsomt. Kjempeartig. Hvis du likte den, så legger jeg en stor tommel opp, gjerne en kommentar i kommentarfeltet, og gjerne abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det før, så snakkes vi. Ha det bra.